Kanka modu geldik sen. Hvis det alltid må sykle helt til enden seg da. Og så ned da kanskje den motsatt seg, eller? Jeg vet ikke hva. Bare ta den veien med sykle. Jeg tror denne er best. Den veien der. Kommer sånn rett på det smale partiet her. Jeg får ikke ta sjansen her, altså. Sykkelen min er for brei og kommer ikke igjennom. Får ta den sånn, da. Derfor var jeg stolt og sånn opp, for jeg synes jeg så det problemet kom. Det er litt ganske kritisk, hvis det smelter. Ja. Bremse igjen. Ja, gjerne det. Ta noe rolig inn. Nei, vi kan ta en runde rundt den der med parken, liksom. Den er jo ganske fin. Thank you.
Nei, det så ikke sånn ut. Nei, det så veldig ulovlig dumpa ut. Hvis jeg tar et bilde her, jeg tror Instagram-versionen kan bli ganske bra, du. Torre, midten uten å høstfarge trær der.
med lokaltoget til Kasseres. Jeg tenkte vi skulle filme toget. Jo. Jeg tar en liten sving for å få med det. Jeg må ta en liten ekstra sving for å få med det. Jeg vet ikke helt. Hva ser du på video?
skal gå i cirka en halv time. Du kan ikke gå til ennå. En brutal bakke. En brutal bakke, sier jeg. Her var det. Stengs den ene veien. Her ser du. Den går på den ene siden. Det var typisk spansk. Thank you.
Ja. Ja. Ja, det går ennå så litt her. Da tar vi videre på postet, så kan vi kjøre tilbake til. Ja.